sammen! Og velkommen til en ny vlogg! Yay! Hei! Hei! Du kan se, så har jeg handlet en del. Og skuldra mi tåler ikke det. Nå har jeg kommet på butikken. Jeg handlet masse mat. Og nå har jeg også vært trent. Så nå er frøkna sliten. Hallo, Hugo! Skal du hjelpe mamma å bære det her på kjøkkenet, eller? Det er fint. Klarer du det? Vi gjør sånn, vi. Halli og bra! Her er vi igjen. Så, nå har jeg kjøpt litt forskjellig. Jeg har kjøpt laks til lunsj og middag i dag. Jeg har fått også en salat, hvis jeg vil ha noe easy. Og så har jeg kjøpt litt frukt. Altid greit å ha frukt. Jeg får noe mer som prøvarsund. Men kan ikke alltid spise drit, så da går jeg helt til frukt. Jeg har noen craving på ananas. Ja. Spinat, selleri, asparges, min favorittgrønnsak ever. Det skal jeg ha til laksen. Jeg har bare litt av grovsjord her. Ziploc bags, sukkerfri, non-fat, yoghurt, cottage cheese, matcha tea, det her er min type brus. Altså, hvis dere finner det her i Norge et sted, kjøp det, for det er amazing. Det er så bra for kroppen, og veldig godt. Cucumbers, det her bruker jeg også til juicing. Og jeg lager ofte sånn mynte, sitron, ingefær, vann. Sitron, ingefær, mynte, agurkvann. Ja. Mynte bruker jeg også i juice og i vann. Blomkål, gulrot, det skal jeg også bruke til dippe senere, og jeg bruker også juice. Glutenfrie havregryn, hvis jeg skal lage havregryn til mat nå. Sitron, mandelmelk. Ingefær, går innom det her så fort. Og sist, men ikke minst, litt hummus. Det er en så god dipp, og veldig god kilde til protein. Jeg er en skikkelig gamle mor som har sånn her noen egen handlebag som du kan bruke om mommen min. Jeg har kjøpt noen sånne da, litt smartere. Ok, faktisk, jeg tenkte skri, dere veldig mange har spurt meg hvorfor jeg drikker sånn apple cider vinegar, og hvordan jeg gjør det sånn om morgenen. Det er altså da veldig bra for første forbrenningssystemet ditt. Det er veldig bra for utrolig mye, det er bra for hjertet, det er bra for at du skal unngå forkjølelse. Altså, det har ekstremt mange benefits. Men det er at det får i gang systemet ditt. Så det jeg gjør er at jeg bruker den her. Dette har jeg funnet er den beste. Den har jeg bestilt på Amazon. Så bruker jeg en sitron. Og så bare har jeg et glass. Dette kan også fylle ut som et større glass, men jeg tar det på en måte som en shot. Så tar jeg to spiseskjeer av apple cider vinegar. Man kan også bare drikke det helt rent. I før tok jeg det bare som en shot, men jeg har faktisk hørt det bedre å blande det med vann og sitron, at det er mer effektivt på den måten, så derfor så gjør jeg det. Det har en litt sur, syrlig smak, så det er mange som ikke liker det her, men jeg synes det er syrlig faktisk. Da i toppen av havregrøten min med linfrø, veldig bra for fiber og for fordøyelsen. Chiafrø, veldig bra for omega 3, sunt fett. Så jeg bruker peanøttsmør uten sukker, bra fett og bra protein, og smaker veldig godt. Og så cottage cheese for litt ekstra protein. Så bruker jeg banan og jordbær, og så står havregrøten og koker der. Her er den pulveren jeg bruker, har vært den her. En periode. Den her selges på treningssenteret mitt, og har likt den veldig godt. Smaken er fantastisk. Den her kalles for AM Sport. High protein, low fat, low sugar. Så den her har bra med karbohydrater og protein. Den her per shake så har den 32 gram protein. Det er veldig bra. Så jeg bruker den her i smaken cookies. Så jeg bruker bare en scoop av den her. Ja. Bang bang. Sånn her skal jeg egentlig bare drikke sammen med rosen min nå.
folkens, så har du ikke frokosten min. Den ser litt rotet ut nå, men det er altså da havregrøt, banan, jordbær, flexseed, chiaseed, cottage cheese og peanutsmør. Og det her blander egentlig bare helt sammen, og det er supergodt, så nå gleder jeg meg skikkelig til å spise. Jeg sitter alltid på gulvet når jeg spiser frokost. Jeg spiser på spisebordet da, men hvis jeg spiser her, spiser jeg alltid på gulvet. Nå skal jeg se på Real Housewives of Beverly Hills. Det er seriøst favorittserien min nesten. Jeg elsker alt det drama og sånn. Jeg synes det er så gøy. Jeg er ikke glad i drama ellers, men når det er sånn reality show, det er så gøy. Nå skal jeg kose meg med å se på serie og spise fast. Da, folkens, har jeg fått dusje, vasket håret og sånn. Og nå må jeg klippe meg, så nå skal jeg gå tur med Hugo. Det er litt sånn små dårlig vær, så jeg vet ikke om det blir så veldig lang tur, men han må jeg få ut og tisse. Skal vi gå tur? Hæ? Får du tisse? Å finne en kjeks der. Ja, vi kan ta oss den først da. Din lille luring. Din lille luring. Opp og stå. Å, sånn ja. Du er flink. Da har jeg fått gått tur, vasket litt klær. Så det er fint. Nå må jeg egentlig få vasket det helt da. Men jeg vet ikke om vi rekker det nå, for vi skal lage middag snart. Og så skal jeg gå til hovedvenninna, som vi sa litt tidligere. Så tror jeg at de pusher og vasker til i morgen. Må stryke litt klær. Og vask kjøkkenet i hvert fall, eller rydde opp kjøkkenet, for her ser det ikke så fint akkurat nå. I dag er det en veldig, veldig casual dag egentlig. Det er en veldig... Ingenting spesielt som skjer i dag. Marinert laks. Så skal vi bruke litt quinoa til. Så skal vi ha litt asparges og litt blomkål som skal bakes i ovnen, tenkte jeg. Asparges er veldig godt og veldig enkelt å lage. Du bare i stedet for å skjære, så bare bøy den, og så knekk det der du vil knekke, og det er der den på en måte skal brytes. Oi, så man bare kjenner etter egentlig. Og så legger det opp igjen i fall ildfast form. Så jeg tenker at det er nok asparges. Så har vi blomkålen. Og så, gud, jeg trenger jo absolutt ikke så mye da. Det må være ganske mye asparges, så jeg trenger egentlig ikke så mye blomkål. Sånn cirka. Så bare knekker den litt opp. Så har jeg kommet på at jeg må begynne å koke i den quinoaen her. Jeg tar egentlig alt på høy mål, så jeg bare ser til hvor mye vi kommer til å spise. Tar jeg bare opp i pitt. Til litt grann olivenolje, så ikke den skal få den neste sånn. Og her også bruker jeg en olivenolje, det her er extra virgin olive oil. Og bare drysser litt grann den på, jeg skal på en måte få massert den litt inn etter hvert. Så trenger jeg ikke sånn alt for mye, da blir den også veldig blaute. Så tar jeg på litt pepper. Så tar jeg på litt sånn hvitløkspepper, det her er også litt salt i seg. Og andre gode, andre veldig gode krydder. Jeg bare sprør litt av det på også. Veldig god smak. Også rosmarin, synes det er veldig godt på grønnsaker. Så jeg drysser litt av det på. Da putter jeg bare det her inn i ovnen på 200 grader varmluft i cirka kvarter. I den på. Så her, folkens, er det ferdig resultatet. Jeg skulle ønske jeg hadde granatepple, for det bruker jeg alltid å ha med laks. Men det hadde ikke...
fant aldri ikke butikken, men vi har hummus, vi har quinoa, vi har laks, asparges og blomkål. Så det her gleder vi skikkelig å spise nå. Jeg er kjempesulten. Ikke den peneste presentasjonen, men ja. Ok, folkens, jeg satt med deg for å begynne å sminke meg nå. Og så kommer det på at jeg skrev på Snapchat at jeg skulle gjøre noen 5 kjappe spørsmål med dere her på vloggen. Tenkte det hadde vært gøy. Så mens jeg sminker meg, så kan vi egentlig bare gjøre det. Jeg hadde egentlig planen å sminke meg, men det var sånn, det var så rolig dag i dag. Tenkte jeg bare, ok, hvorfor ikke? Fordi at jeg sminker meg ikke så veldig mye. Så dere, altså, som dere ser på vlogger og sånn, så har jeg 90% av tiden ikke på å sminke. Og det er ikke sånn at jeg bare tenker over det, det er bare for at jeg gjør det jeg føler for, og det jeg føler for som regel er å ikke ha sminke. Ok, så første spørsmål her, nå tar jeg bare 5 helt tilfellige, hvor lenge har du og Fredrik vært sammen? Jeg og Fredrik har vært sammen i teknisk sett, så er det vel 3,5. Hvor er din favoritt nettbutikk å shoppe klær på? Min favoritt nettbutikk å shoppe klær for, kjøpe klær på, må være Missguided, Pretty Little Thing. Farfetch, for litt mer designer. Så mine 3 favoritter, det blir dem. Og Bronze Opus her, for jeg er så sinnssykt eik. Neste spørsmål er, hvor henter du inspirasjon fra? Jeg vet ikke helt akkurat hvor definert det spørsmålet her var, men for eksempel til sminkeklær og hjem og sånne ting på Pinterest. Jeg synes de har veldig mange fine inspirasjonsbilder. Også Instagram, der får jeg mest inspirasjon når det kommer til til det med klær og styling og litt sånn. Jeg ser også veldig mye YouTube-videoer som også gir meg inspirert. Men jeg er veldig sånn at jeg henter inspirasjon, men jeg kopierer ingenting. Nå går jeg litt ut av tema egentlig. Ikke dette er noe feil, man må selvfølgelig bare gjøre det, men det er ikke min greie der da. Gjør ting til eget. Vær kreativ. Men nei, jeg liker ikke å kopiere andres outfit. Det er sånn outfit du ser. Ok, det med det, det er veldig kult, men jeg gjør det på en måte på min måte. Jeg blir også veldig inspirert på å se på plagg. Altså, det er ikke bare at jeg ser på andre, og det er kult, men jeg blir veldig inspirert av å se på ekte plagg. For eksempel et kjørt med kule detaljer, det kan bli sånn, det kan jeg med sånn, og tenke, ok, det er kult til deg, og da begynner jeg med å tenke. Så jeg finner veldig mye også inspirasjon av å se på det som er nytt i nettbutikk. Det synes jeg er kjempegøy, det er kanskje noe av det gøyeste for min del, og liksom, finne ut hvor man kan styre ting. Favoritt sminkeprodukt etter moment. Mitt favoritt sminkeprodukt etter moment er faktisk det her. Jeg har det hånda mi nå. Elsker det her. Dette viser Olivia meg. Vi prøvde når vi var på besøk her. Og jeg har ikke stoppet. Dette er det eneste highlighteren jeg har brukt. Du har en lys, du har en litt sånn mørkere, og du har en enda mørkere. Så du liksom har også highlighter som kan passe det hele tiden. Alle har litt forskjellig underpåmeise. Så elsker det. Hei, jeg har veldig lyst til å begynne med YouTube, men jeg er veldig redd for hva andre synes. Nå her, type spørsmål, hva jeg skal kalle det, det får jeg veldig mye, og det er veldig, veldig trist å se på en måte at det fortsatt er sånn, men jeg kan forstå det. Jeg føler alle kanskje kan føle litt på sånne ting. En ting jeg sa til meg selv, den dagen jeg legde med YouTube, var at Melanie, skal du gjøre det her, så må du gjøre det fullt og ærlig fra din egen side. Og jeg tenker at jeg har nok mange personer som sitter og ser på mine her kanskje og tenker, å herregud, så kleint at man gjør det og det og det. Men vet du hva? Det jeg har tenkt siden jeg skal starte, bare Marlene, tenk, fuck dem. Eller, ikke fuck dem da, men tenk bare drit i dem. Altså, folk er mest sannsynlig sjalu, skjønner du? Du må bare drit i dem og tenke at you do you, og du må bare, ja, stole på deg selv, tro på deg selv, tenk at det her klarer du. Prove them wrong. Dem synes det er teit, så ja vel, la dem synes det er teit da. Du må fortsatt gjøre det du vil. Og en ting jeg kan si i hvert fall er at hvis du skal tenke på alle andre, så kommer du det ingen vei i livet. Og det gjelder alt. Så drit i alle andre, og folkens, skal jeg stikke ut, for jeg skal jo kjøre til bobingen min. Jeg vet ikke helt hvor mye jeg vlogger det, for jeg er ikke helt sikker på om hun er fra meg til vlogget. Så, oi, ja, det er mørkt. Så vi får se når vi kommer fra, men jeg skal i hvert fall dit nå, jeg skal se kamp. Og bare, ja, kos oss, så får vi se hvor mye vlogger det er. Så ja, let's go. Okay.
die. I want to, but a bitch got pride. Folkens, jeg har ikke kommet hjem i, det var veldig sent, klokka ble vel, jeg tror bare ikke hjem for 11:30, og nå klokka 11:50, og jeg har egentlig bare vasket og sninket, smørt min selvbrunning, derfor ser det litt rar ut, og pusset hendene og lagt meg, for jeg er kjempesliten. Så ja, jeg føler kanskje denne vloggen har vært litt kjedelig, men det her var en hverdagsvlogg, og hverdagen min er ikke alt veldig spennende. Men jeg håper dere likte videoen uansett, så hvis dere fortsetter å gjøre sånne videoer, så gjør dere videoen en tommel opp. Og så håper jeg at dere likte videoen, og så håper jeg at vi ses i min neste video. Ha det bra!